Oskar, ska vi gå tur? Kom här. Ja, kom här. Ska vi gå? Hvorfor vil ikke du gå tur? Vi må gå tur. Kom da. Ja, kom. Du, kom da. Skal vi gå hjem igjen da? Kom da. Ja, jeg lurte deg. Nei, du vil ikke gå tur. Skal vi gå hjem?